Det er helt spektakulært, synes jeg. Man ser jo allerede konturene at dette blir et fantastisk bygg, selv om det er bare vegger og sånt som er reist. Det er veldig spesielt å være tilbake her, i og med at vi har bodd her en periode og se haven og alt. Så jeg tror dette blir virkelig storslagent, altså. Så man ser sånne små detaljer hele veien i fasaden. Nå står vi i Vinterhagen, som dette er litt sånn ute innehagen. Man har tatt, som du ser, mursteinsfasaden inn. Og her kommer vi til å møblere med utemøbler, men allikevel så er det temperert sånn at man kan være inne her. Det kommer til å være mye blomster. Jeg tenker at dette blir et veldig flott bygg for beboerne våre. Fordi for det første så får de eget bad. De får egne toaletter. Det er små bogrupper med ikke alt for mye mennesker av gangen. Så jeg tror at dette her blir et veldig flott sted for beboerne våre å bo. Dette bygget ble jo omprosjektert deler av bygget under korona, så da gjorde vi faktisk en del endringer, slik at hver boenhet er sin egen, holdt jeg på å si, boenhet. Du kan lukke den helt og holde den, og ha en egen institusjon inne i enheten, med egen heis direkte opp til takterrassen eller til uteområdet, egen trapp selvfølgelig. Man har egen sluse til hvert rom med vask i slusen. Du har også eget skyllerom og lintørrom og personaltoalett. Og dette er jo erfaringen vi innhentet under koronaen, hvor personalet sa det var viktig å ha. Så sånn sett så er dette et sykehjem som kan være helt perfekt i forhold til hvis vi får en ny epidemi. Ja, nå er vi på takterrassen. Denne er øremerket beboerne våre. Så her skal det skje veldig mye. Det er rundløper, vi lager flotte bend, vi lager sitteplasser som du kan ha, sitte rolig og se på den fantastiske utsikten, eller kan du bare vandre rundt og bevege deg fritt og trygt. Nå er vi her, det regner og likevel så er det flott, men en fin solskinnsdag så vil jo man ha ja, en fantastisk opplevelse her oppe. Nå står vi på det som skal bli det offentlige torget. Her blir det en connection mellom sykehjemmet og trikkemuseumet. Her blir det ingen bilkjøring. Her kommer det til å bli kunst, lekeplass, masse grønt område. Og hovedinngangen til sykehjemmet er her. Og restauranten kommer til å bli her, og med uteplasser, og stoler og bord. Du kan sitte her og kose deg, og spise og drikke. Så dette er et åpent sted for absolutt alle som kan ha lyst til å komme hit. Jeg gleder meg så til at ansatte skal komme inn her i det flotte bygget. Masse gevinster å hente, tidsbesparende ved å være her, fine fysiske omgivelser. Veldig bra for arbeidsmiljøet, tenker jeg, å være i fine omgivelser. Så her blir det flott for oss å være, for alle som skal være her.